Men. Jeg har lyst til å bli med, men jeg må jobbe. Men. Jeg har lyst til å bli med, men jeg må jobbe. Men. Jeg har lyst til å bli med, men jeg må jobbe. Også. Jeg skal på butikken. Skal du også? Også. Jeg skal på butikken. Skal du også? Også. Jeg skal på butikken. Skal du også? Derfor. Jeg var trøtt, derfor la jeg meg tidlig. Derfor. Jeg var trøtt, derfor la jeg meg tidlig. Derfor. Jeg var trøtt, derfor la jeg meg tidlig. Dessuten. Jeg vil ikke kjøpe den. Dessuten den for dyr. Dessuten. Jeg vil ikke kjøpe den. Dessuten den for dyr. Dessuten. Jeg vil ikke kjøpe den. Dessuten den for dyr. Likevel. Det regnet, men vi gikk ut likevel. Likevel. Det regnet, men vi gikk ut likevel. Likevel. Det regnet, men vi gikk ut likevel. Ellers. Skynd deg, ellers kommer vi for sent. Ellers. Skynd deg, ellers kommer vi for sent. Ellers. Skynd deg, ellers kommer vi for sent. Samtidig som. Jeg lager middag samtidig som jeg hører på radio. Samtidig som. Jeg lager middag samtidig som jeg hører på radio. Samtidig som. Jeg lager middag samtidig som jeg hører på radio. Hver gang. Jeg blir sulten hver gang jeg lukter nystekt brød. Hver gang. Jeg blir sulten hver gang jeg lukter nystekt brød. Hver gang. Jeg blir sulten hver gang jeg lukter nystekt brød. Så snart. Jeg ringer deg så snart jeg hjemme. Så snart. Jeg ringer deg så snart jeg hjemme. Så snart. Jeg ringer deg så snart jeg hjemme. Så fort. Gi meg beskjed så fort du vet noe. Så fort. Gi meg beskjed så fort du vet noe. Så fort. Gi meg beskjed så fort du vet noe. Til. Vent her til jeg kommer tilbake. Til. Vent her til jeg kommer tilbake. Til. Vent her til jeg kommer tilbake. Uansett om. Jeg blir med uansett om det regner. Uansett om. Jeg blir med uansett om det regner. Uansett om. Jeg blir med uansett om det regner. Hvis. Hvis du trenger hjelp, det bare å si fra. Hvis. Hvis du trenger hjelp, det bare å si fra. Hvis. Hvis du trenger hjelp, det bare å si fra. I tilfelle. Ta med jakke i tilfelle det blir kaldt. I tilfelle. Ta med jakke i tilfelle det blir kaldt. I tilfelle. Ta med jakke i tilfelle det blir kaldt. Siden. Vi tok bilen siden det regnet. Siden. Vi tok bilen siden det regnet. Siden. Vi tok bilen siden det regnet. Ikke men. Jeg tar ikke bilen, men bussen. Ikke men. Jeg tar ikke bilen, men bussen. Ikke men. Jeg tar ikke bilen, men bussen. Både og. Jeg liker både kaffe og te.
Både og. Jeg liker både kaffe og te. Både og. Jeg liker både kaffe og te. Enten eller. Vi kan enten spise hjemme eller gå ut. Enten eller. Vi kan enten spise hjemme eller gå ut. Enten eller. Vi kan enten spise hjemme eller gå ut. Verken eller. Jeg har verken tid eller penger i dag. Verken eller. Jeg har verken tid eller penger i dag. Verken eller. Jeg har verken tid eller penger i dag. Jo, jo. Jo mer du øver, jo bedre blir du. Jo, jo. Jo mer du øver, jo bedre blir du. Jo, jo. Jo mer du øver, jo bedre blir du. Før. Ring meg før du drar. Før. Ring meg før du drar. Før. Ring meg før du drar. Etter at. Vi dro hjem etter at vi hadde spist. Etter at. Vi dro hjem etter at vi hadde spist. Etter at. Vi dro hjem etter at vi hadde spist. Mens. Hun leser mens hun drikker kaffe. Mens. Hun leser mens hun drikker kaffe. Mens. Hun leser mens hun drikker kaffe. Selv om. Jeg gikk en tur selv om det regnet. Selv om. Jeg gikk en tur selv om det regnet. Selv om. Jeg gikk en tur selv om det regnet. Så lenge. Du kan låne bilen så lenge du passer godt på den. Så lenge. Du kan låne bilen så lenge du passer godt på den. Så lenge. Du kan låne bilen så lenge du passer godt på den. Med mindre. Jeg blir hjemme med mindre du trenger hjelp. Med mindre. Jeg blir hjemme med mindre du trenger hjelp. Med mindre. Jeg blir hjemme med mindre du trenger hjelp. Om. Jeg vet ikke om hun kommer i kveld. Om. Jeg vet ikke om hun kommer i kveld. Om. Jeg vet ikke om hun kommer i kveld. Fordi. Jeg ble hjemme fordi jeg var sliten. Fordi. Jeg ble hjemme fordi jeg var sliten. Fordi. Jeg ble hjemme fordi jeg var sliten. At. Jeg tror at bussen kommer snart. At. Jeg tror at bussen kommer snart. At. Jeg tror at bussen kommer snart. Når. Send meg en melding når du er framme. Når. Send meg en melding når du er framme. Når. Send meg en melding når du er framme. Men likevel. Men likevel. Men likevel. Jeg var trøtt, men jeg dro på trening likevel. Jeg var trøtt, men jeg dro på trening likevel. Jeg var trøtt, men jeg dro på trening likevel. Også. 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 Jeg skal lage middag. Vil du også ha noe? Jeg skal lage middag. Vil du også ha noe? Jeg skal lage middag. Vil du også ha noe? Så. Så. Vi er ferdige nå, så vi kan gå hjem. Vi er ferdige nå, så vi kan gå hjem. Vi er ferdige nå, så vi kan gå hjem. Ellers. Ellers. Ellers.
Ta på deg sko, ellers blir du våt. Ta på deg sko, ellers blir du våt. Ta på deg sko, ellers blir du våt. Likevel. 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 Jeg hadde ikke lyst, men jeg gjorde det likevel. Jeg hadde ikke lyst, men jeg gjorde det likevel. Jeg hadde ikke lyst, men jeg gjorde det likevel. Derfor. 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 Jeg sov dårlig i natt. Derfor er jeg trøtt i dag. Jeg sov dårlig i natt. Derfor er jeg trøtt i dag. Jeg sov dårlig i natt. Derfor er jeg trøtt i dag. Dessuten. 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 Vi bør ta bussen. Dessuten er det vanskelig å finne parkering der. Vi bør ta bussen. Dessuten er det vanskelig å finne parkering der. Vi bør ta bussen. Dessuten er det vanskelig å finne parkering der. Samtidig. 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 Jeg vil gjerne bli med. Samtidig har jeg mye å gjøre. Jeg vil gjerne bli med. Samtidig har jeg mye å gjøre. Jeg vil gjerne bli med. Samtidig har jeg mye å gjøre. I stedet. I stedet. I stedet. Jeg skulle ta bussen, men jeg gikk i stedet. Jeg skulle ta bussen, men jeg gikk i stedet. Jeg skulle ta bussen, men jeg gikk i stedet. I stedet for. I stedet for. I stedet for. Jeg tar te i stedet for kaffe. Jeg tar te i stedet for kaffe. Jeg tar te i stedet for kaffe. På grunn av. På grunn av. På grunn av. Toget er forsinket på grunn av snøen. Toget er forsinket på grunn av snøen. Toget er forsinket på grunn av snøen. På grunn av. På grunn av. På grunn av. Vi kom sent på grunn av at bussen var forsinket. Vi kom sent på grunn av at bussen var forsinket. Vi kom sent på grunn av at bussen var forsinket. Takket være. Takket være. Takket være. Vi kom fram i tide takket være den nye veien. Vi kom fram i tide takket være den nye veien. Vi kom fram i tide takket være den nye veien. Selvfølgelig. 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 Du kan selvfølgelig bli med oss. Du kan selvfølgelig bli med oss. Du kan selvfølgelig bli med oss. Uansett. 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 Jeg blir med uansett. Jeg blir med uansett. Jeg blir med uansett. Uansett hva? Uansett hva? Uansett hva? Jeg skal gjøre det uansett hva du bestemmer deg for. Jeg skal gjøre det uansett hva du bestemmer deg for. Jeg skal gjøre det uansett hva du bestemmer deg for. Uansett hvor. Uansett hvor. Uansett hvor. Jeg kan møte deg uansett hvor du er. Jeg kan møte deg uansett hvor du er. Jeg kan møte deg uansett hvor du er. Hver gang. Hver gang. Hver gang. Hun ringer meg hver gang hun trenger hjelp. Hun ringer meg hver gang hun trenger hjelp. Hun ringer meg hver gang hun trenger hjelp. Så snart. Så snart. Så snart. Jeg gir deg beskjed så snart jeg vet mer.
Jeg gir deg beskjed så snart jeg vet mer. Jeg gir deg beskjed så snart jeg vet mer. Så fort. Så fort. Så fort. Kom inn så fort du kan. Kom inn så fort du kan. Kom inn så fort du kan. Først, og så. Først, og så. Først, og så. Først handler vi, og så drar vi hjem. Først handler vi, og så drar vi hjem. Først handler vi, og så drar vi hjem. Både og. Både og. Både og. Hun jobber både hjemme og på kontoret. Hun jobber både hjemme og på kontoret. Hun jobber både hjemme og på kontoret. Enten eller. Enten eller. Enten eller. Vi kan enten ta toget eller kjøre bil. Vi kan enten ta toget eller kjøre bil. Vi kan enten ta toget eller kjøre bil. Verken, eller. Verken, eller. Verken, eller. Jeg har verken sett filmen eller lest boka. Jeg har verken sett filmen eller lest boka. Jeg har verken sett filmen eller lest boka. Ikke, heller. Ikke, heller. Ikke, heller. Jeg liker ikke fisk heller. Jeg liker ikke fisk heller. Jeg liker ikke fisk heller. Ikke bare, men også. Ikke bare, men også. Ikke bare, men også. Han er ikke bare hyggelig, men også veldig hjelpsom. Han er ikke bare hyggelig, men også veldig hjelpsom. Han er ikke bare hyggelig, men også veldig hjelpsom. Så lenge. Så lenge. Så lenge. Du kan bruke kjøkkenet så lenge du rydder etter deg. Du kan bruke kjøkkenet så lenge du rydder etter deg. Du kan bruke kjøkkenet så lenge du rydder etter deg. Med mindre. Med mindre. Med mindre. Vi går ut med mindre det begynner å regne. Vi går ut med mindre det begynner å regne. Vi går ut med mindre det begynner å regne. I tilfelle. I tilfelle. I tilfelle. Jeg tar med litt mat i tilfelle vi blir sultne. Jeg tar med litt mat i tilfelle vi blir sultne. Jeg tar med litt mat i tilfelle vi blir sultne. Til og med. Til og med. Til og med. Hun ringte meg til og med på søndag. Hun ringte meg til og med på søndag.